Vi skal nå bli litt nærmere kjent med seiling. Talentet Håvard Aker skal gi oss en liten introduksjon. Sail away with me, honey. Put my heart in your hand. Sail away with me, honey. Now, now, now. Sail away with me. What will be I wanna hold you now. Now, now. Crazy sky. Ja, kan du fortelle litt om hva er egentlig seiling? Seiling er vel å ha en båt uten motor. Og i stedet for motor så bruker du et seil og bruker vind til å komme deg fremover. Hvem er det som kan drive med denne idretten her? Er dette for alle eller kun for spesielt interesserte? Det er egentlig for alle. Det kan jo være litt kjedelig for noen elitevind, men alle aldre kan seile i forskjellige typer båter, så egentlig en sport for alle. For å starte så trenger du en seilbåt, et seil og ror og kjøl, som kjølen holder båten stabil og slik at den går fremover, og roret gjør at du kan svinge. Av seilklær så kan du låne, og noe kan være litt dyrt, men det går like fint å seile i en regnbuks og en vanlig jakke og bare ha en seilvest oppå. Men da er det vel kanskje best å begynne om sommeren da? Ja, eller så kan det bli litt, litt kaldt i vannet. Ja, det første man må lære seg da, og det første man må tenke på når man skal prøve en optimistjolle, hva er det? Det første blir vel å sette på plass seilet med mast og bom og spri som holder oppe. Det puttes ganske enkelt gjennom mastetofta og festes med en mastesikring. Så når du snurrer rundt kullseiler, så vil ikke seilet dette ut. Og så trenger du ror og kjøl, hvor kjølen puttes opp i kjølkassa og holder båten stabil, slik at den går fremover, og roret festes bakpå, hvor du har en rorkultforlenger å styre med. Og så et skjøte, da, sånn at hvis du seiler på forskjellige kurser, at du kan justere det ut ifra vinden. Når man har fått båten på vannet og skal prøve å seile litt, hva er de første tingene man må tenke på? De første tingene når du er klar, det er å skjøte. Du må ha stramt seil for å få vind i seilet. Nå, med en gang jeg gjør det, så begynner båten å drive litt fremover. Det betyr jo at den går fremover. Og så er det roret bak her. Når du drar roret til deg, så faller du av. Og så tar roret fra deg, så styrer du opp. Og for å komme fremover, så kan du enten ha vinden bakfra, fra siden, men det går ikke an å ha den forfra, for da må du heller ha den litt forfra fra siden for å gå fremover. Kan vi få se deg kjøre litt her, og så fortelle litt hva du gjør? Ja. Da legger jeg meg først opp, nå, så kommer jo vinden der, så da må jeg litt på skrått av vinden. Strammer du seilet, og så holder du roret ganske rett og finjusterer litt på seilet, og da er det klart. Og så kan du i tillegg jobbe litt i bølgene for å få litt mer fart fremover. Er det noe sånn at man må tenke litt på, man må lære seg hvor vinden kommer fra og sånn helt til starten? Ja, du må ha en viss anelse på hvor vinden kommer fra. Og derfor har vi en liten vindpil oppe i toppen av seilet, for å vite hele tiden hvor vinden kommer fra. Hvor store hastigheter da er det man kan komme opp i med en sånn optimistjolle? Det kan gå ganske fort, men jeg tipper sånn 10 knop kanskje, på maks.
Men det vi føles ganske, ganske fort ut. Ja, i den lille båten her så føles det veldig fort. Hvordan er det å være alene i båten sånn helt som nybegynner da? Det er nok litt skremmende. Og når det kommer litt vind da, så trenger du nok noen foreldre eller trener og forteller litt hva du skal gjøre. Man blir litt nervøs. Hvor fort er det man lærer seg da å bli komfortabel i båten? Jeg tipper at det første året brukes nok til det, så på år nummer to så burde du nok være ganske komfortabel. Videre da, når man har liksom kommet seg godt i gang med de punktene du har fortalt om nå, hva er de neste stegene på stigen? Da blir det vel å bare seile mye for å få litt føle hvordan båten oppfører seg i forskjellige typer vind. Og så trenger du litt trening med et felt med seilere og start. Ja, hva er det man må tenke på da når man skal seile sammen med mange andre? Det gjelder å aldri komme bak dem, for da, eller under dem, for da får du mindre vind. Da blir vinden brukt opp. Og så gjelder det å jobbe på kant av feltet. Og hele tiden være klar over at situasjoner kan komme, og at du må være klar til å ta avgjørelser med en gang. Seiling er ikke helt, det er ikke bare seriøst. Du kan også ha det veldig morsomt og leke deg med forskjellige ting, som å seile uten ror og styre båten helt forfra. Gå rundt masta og mange andre ting. Ja, hvis det er noen som sitter hjemme nå og ser på og syns dette så litt gøy ut, men tør ikke helt å ta avgjørelsen om å komme og virkelig prøve dette, hva vil du si til de? Det er bare å komme til din nærmeste seilforening, låne en båt og prøve litt. Og etter noen ganger så vil du skaffe deg mange nye venner. Og det er veldig sosialt, og du blir aldri lei, syns i hvert fall jeg. For det er hele tiden nytt å lære.